Hva heter du? Hei, jeg heter Pedro. Venter du på bussen, eller? Ja, det gjør jeg. Men typ, det tar så lang tid før bussen kommer. Blir du med en tur på konditoriet, da, eller? Ja, ok, jeg blir med. Day they feel good, happy birthday.
så glad for at jeg møtte deg. Du så energisk og charmerende. Og så har jeg alltid ønsket meg en latino. Hei, jeg hadde så koselig i går. Ja, med. Jeg går til min klass. Ser det storfri da. Hei da. Puss, puss. Skal du bli med? Ah, harder. Ah.